de har vært mye med på konserter i mange blekkskader. Jeg begynner pika og lurer på om de har vært med enn oss også. Men klart så kan man få den følelsen. Har vært på flere konserter med oss enn vi har. Ja. Men det så, vi kommer med en oppfordring, så faken vet hvordan det skal gå. Så det tar vi nærmest på sparske. Det hadde seg sånn at det var en vinterdag. Det var en vinterdag i juni, her for et par år siden. Så jeg hadde noe greier jeg skulle gjøre for døren, så tenkte jeg, ja, det er en vinter. Men jeg snakket med Astrosken for å se hvor det lå an, og det var trasige greier. Så jeg hadde mest lyst til å sette meg i bordet igjen, mens tenkte jeg, faen. Nei, jeg skal ut, jeg går ut, men jeg klir ikke på meg stilongsen. Ikke snakk om. Og det ble det en sang ut av. En stubbe. Jeg må si med det samme, altså stubbe, det som jeg sa i sted, det er jo nostalgi. Og det andre ordet, det er ikke lov å si her i Vestergården Langsbyorkester, det som begynner på L og slutter på T og med en Å imellom. Jeg kan ikke si det. Det er reprimande. Hvis du sier det, så blir det reprimande, og så får det får følger. Varierer etter alvorlighetsgrad og hvor mange klubb vi har i Lesta, forstår. Mykje frode og greier. Ja. Og de er ferskaste, så han Paul Roger og han Mikael, de er ikke ordentlig tilvendt ennå, så de har mykje kryss. Det er gode lapp. Ja. Det er pystret tungt i stormstansende sand. Og Celsius i kveksønsøyla er ikke særlig lang. Han dyker rasle pøles med sklettet om han skitt ved. Og på kalenden har vi sommer, sol, men vi ser hun ikke her. Smørre bens, ringer solen, men da går det ikke fort. Med bunnhua og nasedroppen, marken, frost og is. Han steiker kålet koser meg på alle mulige vis. Men før jeg går ut, vil jeg bare ha sagt. Oh, my Steve.